Interfoto TV, Fotokina 2018, Profoto. For Interfoto så er det kjempeviktig med lys. Vi jo faktisk spesialister på lys. Alt mulig spennende lys. Profoto en av de virkelig spennende tingene som vi også har. Og Profoto, har dere fått med dere, har jo selvsagt presentert disse nye B10-lampene som er blitzlys, 250 wattsekunder, men i tillegg et veldig seriøst LED-lys for å kunne enten fotografere portretter i eksisterende lys, variere fargetemperatur, variere styrke, og også videofilme med. Og med Profotos store utvalg av reflektorer, så får man formet lyset så som man vil. Blant annet med denne Magnum-reflektoren her, som skyter lyset veldig effektivt langt av sted. For mye lys. Så B10, som nylig presentert, og den A1, som dere kjenner fra før, veldig spennende, integrerer seg veldig godt sammen med Profoto BNX, som med Air radiostyring kan du styre alle tre enhetene ute på location, og det igjen integrerer seg i Profotos nettbaserte lamper, sånn som D2 og aggregater, både nye og eldre aggregater. Så kom til Interfoto og få en meget velfundert tanke hvilke blitzutstyr man skal velge.